te klein. We blijven strijden, hè. Yes, da vi på Gardermoen, og vi skal til Island. Vi skal med Ison Air sitt nye konsept, Stop Everybody, og vår da, guide Sverrir. Og vi gleder oss å møte han, og bare rett og slett oppleve Island. Aldri vært der før. Det heller ikke du. Nei. Nei. Og da får vi... Det blir kjempegøy. Og bade i blogger. Ja, det må vi prøve å få til. Håper jeg. Og hva andre steder vi skal til? Vi skal se den geysiren som bare spruter ut. Ja. Så skal vi på Rockmuseum, ja. Så skal vi se et fyrtårn. Og litt diverse andre ting. Ja, spise masse deilig mat, ja. Og egentlig bare slappe av. Ja, jeg så heldig. Jeg tar med meg BFF Sandra, og vi skal egentlig bare feire vårt vennskap og kose oss masse i Island. Det blir veldig gøy, så bli med. Shake it out! Ok, jeg tror aldri jeg har hatt så stor beinplass før. Ja, ok. Ok, da vi fremme i Island. Sandra i baksetet, og her vi Sverrir, guiden vår. Han skal kjøre oss rundt masse steder, og jeg gleder meg bare til å se hva Island har å tilby. Og nå skal vi dra til det kjente Blue Lagoon. Det blir veldig, veldig morsomt. Ok, da har guiden vår kjørt oss til The Blue Lagoon, og endelig vi fremme. Så det blir spennende å prøve det ut for første gang. Han sa det veldig typisk at det masse turister der. Og det kommer ikke som noe sjokk når vi dag 1 har lyst til å dra dit til andre. Ja, men man kan ikke være i Island hvis man har vært på Blue Lagoon. Så det blir gøy. Hva synes vi om guiden vår? Han var kjempehyggelig. Veldig søt. Ja. Og ganske kjekk. Hva er kjæreste da? Hun er kjæreste. Hun er straight, dessverre. Ja. Dessverre. Dessverre. Sikkert at vi kan ikke møte foran ham. Ja. Vi vet ikke. Ok, da skal vi da bade, men det er iskaldt, ikke sant? Hva sa du? Du følger ikke hendene dine. Her da The Blue Lagoon. Altså, det iskaldt. Det føler jeg blåser vekk. Jeg har ikke følelse i hendene mine. Å tenke at jeg skal bade nå, det ikke akkurat jeg vil. Men jeg må bare gjøre det om jeg så blugger med tennelse, altså. Se hvor vakkert det her. Altså, det en bar midt i The Blue Lagoon. Herregud, så fint. Ok, vi har hatt en skikkelig koselig første dag i Island. Nå vi veldig shaky i kroppen, for det har vært veldig, veldig kaldt ute, men også utrolig deilig. Så nå skal vi bare sove og være klar for en ny dag med masse reising og oppleve dette vakre landet. God natt! Nå klokka 8 på morgenen, og vi klar for en ny dag i Island. Det så kult, Sandra. Her det så glatt. Vi må holde oss i gjerdene her for å klare å gå. Ja, se her. Fy søren, så utrolig mye flott natur det her. I hvert fall når vi kjører i morges. Så det var så utrolig fint å se soloppgangen, og så mye fjell og snø, og ja, verden ikke nydelig. Altså, det her tror jeg kanskje noe av det mest unike og vakreste location jeg har sett ever, og vi helt alene. Det føles som in the middle of nowhere. Tenkte at jeg faktisk skal bade her. Greia jo at det typ minus 5 grader ute. Men i vannet her så det 42 varmegrader. Og det helt magisk. Det sånn geo... Ikke spør meg hvorfor. Det en lang grunn til at det veldig varmt her. Og vi helt alene på dette vakre location. Nå skal jeg vise dere utsikten vår. Se her. Bucket list. Bucket list. Check. Yes. Hva synes vi om guiden vår? Ikke maten, nei, men det æsj! Jeg tenkte at det kunne være sånn fin maske. Fin maske, ja. Og her kommer guiden vår, Sverrir. Hei, Sverrir! Are you cold? Yes!
Det virkelig helt magisk her I Island. Det så fantastisk nydelig. Det dag 3, og jeg seriøst ikke lyst til å dra hjem. Det virkelig så fint her. Sverige har kjørt oss til både kjente turistattraksjoner og mye mindre kjente steder, som vi kan være helt alene og knipse masse fine bilder. Jeg Sandra koser oss masse, og bare skal bruke den siste dagen her nå på å se mest mulig av hva Island har å tilby. Herregud, så heldig vi som har fått lov til å reise hit.